Gutten som lærte verdien av tid. Har du noen gang sagt, jeg gjør det senere, eller jeg starter i morgen? Vi alle har gjort det. Det virker uskyldig i starten, men sannheten er. Hver senere er som en liten tyv. Den stjeler en bit av tiden din. Og når mange senere samler seg opp, kan de stjele hele fremtiden din. Timer forsvinner mens vi scroller og ser på skjerm. Dager går mens vi planlegger å begynne. År forsvinner mens vi venter på det perfekte øyeblikket. Alle får de samme 24 timene i et døgn. Eleven som topper klassen og den som stryker har nøyaktig samme tid. Forskjellen? Den ene bruker den andre kaster den bort. Dette er historien om en gutt som lærte denne sannheten på den harde måten. Kanskje du også vil se deg selv i hans historie. I en stille liten by bodde det en gutt. Han hadde alt, kjærlige foreldre, gode lærere og et komfortabelt hjem. Han var smart, intelligent og snill. Men han hadde et stort problem, latskap. Han utsatte alt. Når moren ba ham rydde rommet, sa han. Senere, mamma, når lærerne ga lekser, tenkte han. Jeg har god tid. Når vennene inviterte ham til å lære nye ferdigheter, svarte han. Kanskje i morgen. Dager ble til uker. Uker til måneder. Mens klassekameratene hans gikk videre, sto gutten stille. Vennene hans lærte instrumenter, fikk gode karakterer og oppdaget nye talenter. Men han ventet fortsatt på å begynne. Foreldrene ble bekymret. Lærerne kjeftet. Alle gjentok de samme ordene, tid er verdifull. Ikke kast den bort. Men rådene prellet av som regndråper på et vindu. Han trodde de overdrev. En dag, etter nok en strikeksamen, følte gutten seg frustrert og håpløs. Han bestemte seg for å besøke en vis mann som bodde i utkanten av byen. Folk sa at denne vismannen hadde svar på livets største problemer. Vismannen satt fredelig under et stort banyantre. Da han så gutten, smilte han og spurte. Hva bringer deg hit, gutt? Hvorfor ser du så bekymret ut? Gutten sukke. Alle sier jeg kaster bort tiden min. Men jeg forstår ikke hvorfor det er så alvorlig. Jeg er jo ung. Jeg har hele livet foran meg. Vismannen nikker. Du er smart og snill, men du har et stort problem. Gutten sperret opp øynene. Problem? Hva slags problem? Jeg har jo alt jeg trenger. Vismannen smilte mildt. La meg fortelle deg en historie om en fattig og lat mann. Kanskje det vil hjelpe deg å forstå. Det var en gang en raus konge som elsket folket sitt som sine egne barn. En dag, mens han gikk gjennom markedet, så han en mann som ropte sint til folk.
Til sin overraskelse var mannen hans barndomsvenn. Men nå var vennen fattig, arbeidsløs og uten respekt. Kongen kalte ham bort og spurte om livet hans. Mannen svarte: Kjære konge, når jeg ber om arbeid, blir jeg alltid avvist. De sier jeg aldri fullfører oppgaver i tide. Nå vet jeg ikke hvordan jeg skal forsørge familien min. Kongen ble rørt. Min venn, jeg ønsker å hjelpe deg. I morgen tidlig kom til palasset. Jeg skal åpne skattkammeret mitt for deg. Fra soloppgang til solnedgang kan du ta så mye gull, sølv og edelstener du vil. Men husk, du har bare én dag. Når solen går ned, stenges portene for alltid. Mannens øyne lyste opp av glede. Han dro hjem og drømte om rikdommen. Neste morgen sto solen klart på himmelen. Men mannen tenkte: Jeg har hele dagen. Først skal jeg nyte en god frokost. Etter måltidet sa han: Det er fortsatt mye tid igjen. Jeg hviler litt først. Han la seg ned for en kort lur. Da han våknet, sto solen allerede høyt. Panisk begynte han å gå mot palasset. Men varmen gjorde ham sliten. Skattkammeret løper ikke fra meg. Jeg hviler under dette treet litt, tenkte han. Han sovnet igjen. Da han våknet, var himmelen rød og oransje. Solen var i ferd med å gå ned. Han løp alt han kunne til palasset, men portene var i ferd med å stenge. Han gråt og ba vaktene slippe ham inn. Vær så snill. Kongen lovet meg skatter. Vakten svarte: Ja, men bare til solnedgang. Muligheten er borte. Mannen sank sammen. Han hadde ikke mistet fordi han manglet sjansen, men fordi han kastet den bort, i troen på at han hadde mer tid. Vismannen så på gutten. Forstår du nå? Hver dag er som det skattkammeret. Hver soloppgang åpner portene til nye muligheter. Men når dagen er over, kommer den aldri tilbake. Gutten fikk tårer i øynene. Han tenkte på alle dagene han hadde kastet bort, alle senere og i morgen han hadde sagt. Men vismannen la hånden på skulderen hans. Det er ikke for sent for deg. Ditt skattkammer er fortsatt åpent. Men husk, hver solnedgang tar med seg muligheter som aldri kommer igjen. Fra den dagen endret gutten seg helt. Når moren ba om hjelp, gjorde han det med en gang. Når lærerne ga oppgaver, leverte han samme dag. Når sjanse kom, grep han dem uten å nøle. Karakterene hans steg. Han lærte gitar, som han hadde utsatt i måneder. Han hjalp foreldrene hjemme. Han begynte til og med å undervise yngre barn i nabolaget. På et år ble gutten som alltid kom for sent, kjent som den mest pålitelige og punktlige eleven på skolen. Foreldrene var stolte. Lærerne roste ham. Vennene beundret ham. År senere,
Da han ble en suksessfull ung mann, spurte folk ham, «Hva er hemmeligheten din?» Han smilte og svarte, «Jeg lærte at tid er den eneste skatten vi virkelig har. Hvert øyeblikk vi kaster bort, er som å kaste gull.» Lærdommen. Historien lærer oss en dyp sannhet. Livet vårt er skattkammeret. Hver soloppgang åpner portene til nye muligheter. Men de fleste av oss lever som den fattige mannen og sier, «Jeg gjør det senere. Jeg begynner i morgen.» Den harde sannheten. Latskap er drømmenes tyv. Den roper ikke. Den hvisker, du har mer tid. Men senere blir ofte til aldri. Gutten i historien var heldig, han fikk et tidlig oppvåkningsrop. Mange får det aldri, og innser for sent at hver dag som går, er et stengt skattkammer. Det finnes et ordtak. Hvis du verdsetter tiden, vil tiden verdsette deg. Men hvis du sløser med den, vil tiden ødelegge deg. Så spør deg selv, hva har du utsatt? Hvilket skattkammer lar du stå urørt? Husk, ditt skattkammer er åpent akkurat nå. Men solen er allerede på vei over himmelen. Ikke vent. Ikke si i morgen. Start i dag. Start nå. For den beste tiden å starte var i går. Den nest beste tiden er nå.